Velkommen til Slettebakken kirke. Velkommen til kirkebygget her, som heter Ad Astra fra arkitektens hånd. Den er litt annerledes og for mange veldig fascinerende kirken her på Slettebakken. Bygget heter Ad Astra når det blir bygget, og det kan man skjønne hvis man sitter her og kikker veldig høyt opp i taket, så er det kjempehøyt, nesten helt opp til stjernene, som da er oversettelsen av Ad Astra mot stjernene. Jeg sitter også her og reflekterer litt over besøkene i dette rommet. Veldig mange mennesker har gjennom over 50 år vandret inn og ut av denne kirken. Med masse gleder og noen sorger og noen av gammel vane og veldig mange grunner for at man har besøkt dette huset. Og så sitter jeg her og er så heldig å få være sogneprest i Slettebakken menighet. Det er en flott menighet, det er et flott fellesskap, og det er rimelig bra besøk på gudstjenester. Så tenker jeg at det finnes sikkert mange der ute som ikke har unnet seg denne turen innom her. Så kan man sikkert finne masse grunner for hvorfor man ikke skal gå hit. Jeg har lyst til å komme med noen grunner på hvorfor du skal gå hit. Har ikke du vært der før, så burde du i hvert fall ta en tur innom og se hvordan dette huset ser ut fra innsiden. For det er et fascinerende syn, bare det å sitte her helt alene en dag og bare tenke noen lange tanker og kikke opp i taket. Eller du kan finne veien på alt det andre som skjer gjennom en hel uke her i Slettebakken menighet. Altså alt fra babysang og knyttesang og familiemiddag og veterantreff på torsdagene og vafler og kaffe og veldig, veldig mye. Så hjemmesiden vår er enkel å finne. Kirken.no Slettebakken. Så litt om søndagen. Det å gå på gudstjeneste har man sikkert veldig forskjellige erfaringer med, og veldig mye i bagasjen etter å ha vært på en gudstjeneste. Kanskje i barndommen, ungdommen, eller for lenge siden, eller for kort tid siden. Jeg vil utfordre på at når du hører klokkene fra denne kirken her ringe, og de hører du ganske langt vekk, så har du en liten time på deg til å få på deg søndagsklærene og ta turen hit. Og kommer ikke du hit for egen maskin, så kan vi hente og bringe med kirkebuss og annen transport. Men det å komme her og oppleve seg som en del av fellesskapet, det å få lov å komme som den du er, med det du har med deg, og legge det i en gudstjeneste som du selv ønsker, det er en annerledes dag, og det er et annerledes sted. Og jeg tror vi trenger noen sånne vekslinger i livet, der vi kan få sette oss ned og være en del av noe som er større enn oss selv. Og det å være her i Slettebakken en søndag, treffe nye folk, få en kopp kaffe, få et ord med på veien, noen tanker, noe å tygge på. Jeg synes vi fortjener det alle sammen, at ikke alt blir hverdag, og alt blir det samme hele tiden. Så dette er rett og slett en liten sånn reklamesnutt for besøk Ad Astra. Kjenn på dette mot stjernene. Dette er litt annerledes, så kanskje blir du overrasket og oppdager noe du ikke har oppdaget før. Velkommen til kirken.